enkelte dager så klokka er 20.38. Jeg er på tur bort på kosekveld. Så fikk vi se den enorme rypeflokken. Etter en flott statutur på Nyrehavet. I det vi nærmer oss STs hyppige stadionlukta, kommer klimakset. Nanok setter plutselig fart med loddrende havet. Trond undersøker. Jerv, sylferske spor. Fotefaren etter fjellfrosken, som de sier i Lilledalen, går like mot hytta vi har tenkt å overnatte i. 3 meter fra inngangen forsvinner sporene ned i skogen. Ved hushjørnet ligger årsaken til jervens tilhold her omkring. Resten av et reinkadaver. Det enkelt å tenke seg hvilket drama som har utspilt seg. En reinflokk beiter seg rolig mot hytta. Fjellfrosken venter tålmodig til dyret tett inntil hytteveggen, hvor det lett å snike seg innpå. Da, jerven biter seg fast i en av kalvene og slipper ikke før han død. Sannsynligvis er det vi som har skremt jerven. Da ingen vits å følge etter. Å jage et dyr bare for å få et glimt av han, tull. Hovedsaken er at vi vet at han lever her inne, at den finnes. Så får vi heller nøye oss med sportegna. Det holder i massevis. Kappløp med tida. Mandag 12. februar sklir vi atter inn i Norge, på Sårhusjåret. Terrenget forandrer umiddelbart karakter til bratte fjellsider og trange dalpassasjer. Blåmannsisen, et velkjent og populært mål for brevvandrere, er omgitt av et grått, bevegelig teppe. Urovekkende. Bedre blir ikke når vinden snur 180 grader i løpet av 2-3 minutter. Det er tydeligvis rett før helvete braker løs. Vi tar en rask prat. Sulitjelma er 12-13 kilometer unna, men det meste er nedoverbakke, og dagen er ung, 10:30. Dessuten er sikten god, for øyeblikket. Tanken på å bli liggende i hvert fall så nær Sulis er absolutt ikke fristende. Det er derimot ferskt brød, melk og sjokolade. Og en kald pils i dusjen. Mot Sulis! Vi avlaster svinepelsene med 20-25 kilo, så de kan holde følge med oss når vi plugger inn femtegiret. Et kappløp med tida. Teltet ligger klart i pulken. Vi setter opp i løpet av få minutter hvis vi blir nødt. Moroa starter i skaret øst for Sårhustjokka. I nøyaktig 1049 meters høyde. Vi skal ned til Langvatnet, som ligger bare 141 meter over havet. 900 meter nedstigning. På knallhard skareføre. Med meg går det som det må. 17 tryningser, 3 blåveiser og 1 bøyd stav. Kompisen er smart nok til å spenne seg skia i de verste partiene. Men vi kommer fram. I grevens tid. Ikke før har vi slått opp teltet ved Langvatnet, før vindkulene overfaller oss. Her nede er det bare stiv kuling. Der oppe, hvor vi befant oss for noen få timer siden, er full storm. Vi brukte 11 dager på den 15 mil lange strekningen fra Sjongdalen til Sulitjelma. 2 døgn lå vi værfast. Med andre ord gikk vi gjennomsnittlig 17 kilometer på hver mars. Klar framgang fra tidligere. Mest takket være det stadig økende dagslyset. Det varer nå i nesten 6 timer. Etter planen skulle vi vandre denne